Velkommen alle sammen. Fantastisk avslutning på Humanistisk uke 2015 i Stavanger. Det en hard kjerne med hedenske humanister som stått bak dette. Arrangementet sponses av Humanitets Forbund Stavanger. Dette siste arrangementet nå. Vi har to arrangementer hver eneste dag hele uken. Nådd hundrevis av mennesker. Takk for at dere kom. Jeg skal ikke oppholde dere lenge. Bare minne om at må gjerne hjelpe oss med å melde dere inn, hvis dere ikke allerede medlemmer. Og dere som under 26, jeg overrasket at Per Inge trekker så ungt publikum, så det gratis innmelding i Humanitets Forbund, og blanketter ligger der borte, så bare kom. Det var alt, Kjetil, var det ikke det? Jep, ta vel imot Per Inge! Takk. Det lyd? Det der. Det var trist. Jeg best uten lyd. Helst uten bilder også. Hva radiotryne og stumfilmstemme. Jeg kommer sannsynligvis til å snakke. Jeg vet ikke hvor lenge, egentlig, fordi at jeg aldri har hatt dette før. Hadde noe av det i Bergen tidligere i uka, så har jeg lagt til litt annet nå. Så jeg tipper det blir cirka 3 kvarter. Uten at jeg vet det. Det blir i alle fall ikke mer enn en time. Jeg blir ikke fornærmet hvis noen reiser seg og går, eller sovner. Kanskje bli fornærmet med mitt utseende. Det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiseren i Sten og Strøm om at alle butikker skulle innskrives i kjøpesenter. Denne første innskrivningen ble holdt mens Julius var landshøvding. Og alle dro for å la seg innskrive, hver til sitt senter. Reitan kom med Rema 1000, Jens P. Heierdal kom med Orkla, og Benetton kom fra Italia med kamel i svingene. Stein Erik Hagen kom med Rim i snippen for å la seg innskrive sammen med Norgesgruppen, som kom sammen med Rim i hans trolovede, som var fruktsommelig med ny åpningstid. Og mens de var der, kom tiden da de skulle åpne. De åpnet sin kilde, sin døgnåpne butikk, den første fødte, på Kvadrat, da det ikke var rom til dem i sentrum. Der var noen lokalkjøpmenn i nærheten som var ute og holdt nattevakt over sin jord. Med ett sto et skinnende skilt over gangbroen ved senteret, og åpningstilbudene lyste imot dem. De forkynte en stor glede for hele folket om at i dag var det åpnet et nytt vinmonopol. Dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne en butikk som ligger ved et stort senter. Med ett var de omgitt av en himmelsk musakk som lovpriste senter og sang «Ære være kilden og fred mens vi går rundt i Kvadrat blant kunder som har vårt velbehag». De reiste til senteret, fikk se butikken, falt på kne og lovpriste den. Så bar de frem gaver som potetgull og røkelaks. Myrra visste de ikke hva var. La oss til slutt fra evangelisten Luksus synge salme 595 pluss moms. Dette en variant av juleevangeliet som dere muligens forstod. Og det en av de tekstene som jeg har fått kjeft for opp gjennom året, selvfølgelig. Bare for løye, det noen kristne her? Noen som kaller seg selv for kristne? Det var i Bergen før i uke, og da var det en haug. Kom sikkert for å høre hva djevelskap jeg skulle framføre. Det noen muslimer her? Hadde vært litt løye. Jeg kommer stort sett til å snakke om Jesus og kristendommen, for det det jeg kjenner best til, og det det jeg selv har fått føle på kroppen. Kommer ikke til å snakke om andre religioner, litt fordi at jeg synes omtrent alle religioner er nok så like. Du må tro på dem, eller så slår vi deg i hel. Det er nok så gjengs alle veier.
En annen ting som er gjengs i omtrent alle religioner, er at de er kjemisk fri for humor. Latter og glede. Kan si mye om Bibelen, men det er ikke mye humor i den. Det er sjelden du ler når du leser Bibelen. Jeg vil si han passer best under lysbildeapparatet. Foreldrene mine tok ut lysning, så det heter, at de melder de skal gifte seg. Det gjorde de 8. april 1940. 9. april kom tyskerne. Jeg har aldri klart å finne ut om tyskerne kom bare på grunn av foreldrene mine, men jeg regner med at de var en sterkt medvirkende årsak. Til tross for tyskerne så ble de gifte høsten 1940. Mor mi sitt pikenavn, så det heter, det hun heter før hun gifta seg, det var Judith Marie Gravdal. Et festlig navn. Liknes og Gravdal, livlig navn. Morfar min heter Per Gravdal, og det kan være det ringer i bjella hos noen av dere. Dette handler om det som heter Pera-sekta i Egersund, som ble stiftet av Per Gravdal. Etter noen år var det en som heter Lars, som brøyde ut og dante Larsas-sekta. Og begge de to finnes ennå. Nå heter det Samfunn og Det alminnelige samfunn. Hvor det er en klan i Egersund med noen hundre mennesker, og et tilsvarende klan i Søgne, Kristiansand, nedover der. De har jo egen skole, selvfølgelig, til og med egen lærerutdanning. Det er ganske sterkt når det bare er noen hundre. Egen kjerke og kjerkegård, og de har ikke lov å gå i en annen kjerke, om det så er nærmest naboen som skal begraves, eller far eller mor, har ikke lov å gå inn forbi dørene i annen kjerke, da kan de bli ekskluderte. Disse finnes enda i 2015. Og alle setter Gravdal i slekt med meg. For noen år siden hadde jeg jobb på Bjerkreimsmarknaden, skulle underholde en lørdag. Kona mi var med, husker jeg. Og da traff han nærmeste slektningen min, så er vel femmenning. Han er verdensmester i sauaklipping. Og holder til i Gravdal i Bjerkreim. Og han drev der og klipte på sauer. Og han kikket lenge på meg. Og jeg så hva han hadde lyst til. Men jeg klarte å lure meg vekk. På søndagen hadde de et annet trekkplaster, og da var det dobbelt så mye folk, og det ble jeg litt deppet av. At det kom mer folk på søndagen enn på meg på lørdagen. Trekkplaster på søndagen var klokka 14, stod der, avliving av sau. Dette er underholdning i Bjerkreim. Så dro de opp en kjekke liten sau, og så skjøyde de han i hovedet. Han sprattlet i 45 sekunder, vi tok tider på det. Og så var folk kjempefornøyde og spiste vafler og brus og gikk hjem igjen. Disse pera-folkene som jeg er i slekt med, en del av de begynner å se litt rare ut. Hvilket skyldes at de jo kun har lov til å formere seg med seg selv. Og sånne ting kan slå ut etter en generasjon og enda mer etter 2, 3, 4 generasjoner. Så nå har denne pera-sektor, de har noe som heter dueslepp, der de en gang i året reiser ned til Søgne for å finne andre folk å pare seg med, og så kommer Søgne-folket opp til Egersund av og til. Sånn at innavleproblematikken håper de skal rettes litt opp. Jeg hadde en jobb for noen år siden for de kommunalt ansatte i Egersund kommune. Og kommunen hadde mye penger det året, det var julebord, så de inviterte pensjonisterne også til å komme. Så var det røykepause ut forbi lokalet en gang på kvelden, og så kom det eldre damer sjokkende mot meg. Og så sier hun, vet du det, Per Inge? Hun var noen av 80 år. Vet du det, Per Inge, sier hun, at vi er i slekt. Hun er med det, sier jeg. Ja, Per Gravdal er far min. Ja, det er ikke kona hans som er mor mi, altså. Nei, det er Kristina, reisedama hans. Det er første gang jeg har hørt titlen Reisedama.
Men han hadde med seg en dame som da sørgte for at han rakk tog, hvis det var det, og båter og ferger, og som lagde mat til han og strøk skjorten hans, og i tillegg fødte barn. Litt småsterkt. Jeg har prøvd å lese, og dette er sterkt pietistiske mennesker som skal ha kontroll på alt og leve sedelikt og rektikt. Jeg har prøvd å lese de bøkene jeg har kommet over om Pera-sektor. En av bøkene heter «De sterkt truende». For de er ikke bare truende, disse folk, og de er truende. De tror ekstra sterkt. Og jeg tror de er truende til hva som helst. På forsiden av denne boken sitter Per Gravdal i sånn lusakofta og nisselua i kirka. Og ved siden av han sitter reisedame og Kristina i svarte kjole og massevis av smykker. Så står det i denne boken at Per Gravdal snakket lenge, og det var vondt å få med seg hva han sa. Men han hadde en misjonerende røst som mesten var hypnotiserende. Så alle damene spesielt var helt fjetra og ville høre mest mulig. Så står det i boken at han snakket vanligvis i 3 kvarter, og så kremte han. Og det betydde at da ville han ha et støp med vin, et glass vin. Så fikk han et glass vin av Kristina, som han drakk sakte, men sikkert. Så snakket han i 3 kvarter til. Så kremte han på ny. Hvis han kremte 2 ganger, står det, da ville han ha mat pluss vin. Så da fikk han nistekorker på fanget og spiste vel og lenge. Menigheten satt og ventet, og så drakk han vin. Så står det i bok også at 2 ganger i året var det et høydepunkt. For da tok han fram langpipa si og røykte i kirka. Og det var et tegn på at Per Gravdal var i godt humør, så da ble menigheten også i godt humør. Så hendte det at han sendte pipa videre til Kristina, så hun fikk ta noen trekk. Og av det sendte hun pipa ut i menigheten, så pipa gikk på omgang ned igjennom, så folk skulle få smake på tobakken til Per Gravdal. Så står det at i 1905 så var det en syke krangel i Pera-sektor. For det var noen radikale som ville forandre språket i Bibelen. De ville bytte ut «mig og dig» med «meg og deg». Og dette gikk naturlig nok Per Gravdal sterkt imot. Han sa, vi kan ikke ha meg og deg, sånn, for det kan forveksles med meg inne på en kjelke, eller med kage deg og brød deg. Og dessuten, sa han, og det var hovedargumentet hans, dessuten, sa han, så er det viktig at vi fortsetter å nytte det språket som Jesus nytta. Og det synes jeg rent religionshistorisk er interessant, at Jesus gikk rundt i Nazaret og sa, mig og dig. Men nå vet vi det også. Dette er da mor mi sin sida av slekta mi. Nå skal jeg gå over til å snakke om den religiøse delen av slekta. Og det er far min sin sida. Jeg snakker litt om dette for at dere skal forstå hvorfor jeg har blitt sånn som jeg har blitt. Det er det som er litt av målsettingen min med dette. Hva du blir utifra den bakgrunnen du har. Foreldrene mine var opprinnelig metodister, gifta seg i metodistkirka, jeg er døypt i metodistkirka. Da jeg var nok så liten, så konverterte far min, som han kalte det, og ble Jehovas vittne. Jippie. Hva er det som går og går og aldri kommer lenger enn til døra? Det er Jehovas vittner. Hva heter Jehovas vittner på kinesisk? Ding dong! Dette med far min medførte jo at det var ganske mange ting jeg ikke fikk lov til hjemme. Eksempelvis likte han ikke kortstokk. Det var synd. Mor mi fikk under sterk tvil lov til å legge kabal, men skulle ikke spille med kort. Popmusikk var selvfølgelig bannlyst. Jeg vokste jo opp med Beatles og Stones og Kings og Hollies. Fikk ikke lov å spille det hjemme. Film var stort sett bannlyst.
Første filmen jeg så var i bedehuset sammen med far og mor. Da hette det ikke film. Det var filmer da fra misjonsmarken i Afrika. Svart-hvitt. Men de kunne ikke kalle det film, for det var synd, så de kalte det for levende lysbilder. Og halvdelen av filmene var da mørke damer med bare overkropps og svinste rundt. Og de sa uff og uff, uff. Kan man få se det en gang til? Hvis far mi så en naken skulder på en film på fjernsynet, så skrudde han av. Kyssing syntes han var ekstremt ekkelt. Han kalte det for klysebytte. Da skrudde han av. Det spretteneste programmet far min så på fjernsyn var et program som heter Husker du? Så var det et program for senildemente mennesker som trodde at de var ombord i en båt kontinuerlig. Det var sprettent, og det var kjekt for far min. Så fant jeg jo nok så fort ut at vi hadde ikke samme form for humor. Jeg var vel 13-14 år da jeg satt hjemme en gang, og så på fjernsyn med mor og far. Så var det en sketsj der med en sette Einar Rosa, en sette Leif Juster. Sketsjen heter Prammen og Madammen. Og det handler om, det er to noen som er ute i en båt, en pram, mann og dame, og så ser de at det er masse fukt nede i bånd av prammen, og så er det problemstillingen, er det prammen som lekker, eller er det madammen som lekker? Denne sketsjen varte i 10 minutter, tror jeg. Virkte som det var en halv time. Foreldre mine lo så de skreik. Synes det var kjempeløye. Og jeg tenkte, hva er det de ler av? Dette er damer med inkontinensproblemer. Det er damer som pisser på seg. Er det dette som skal være toppen av norsk humor? Jeg får håpe at jeg adopterte. Så jeg begynte jo tidlig å gå ut og holde meg vekke fra foreldrene mine. Far min var en flinke pianist. Da jeg var liten trodde jeg han var flinkest i hele verden. Han var nok ikke det, men han var ganske god. Spilte en del klassiske ting, Grieg og Mozart, Beethoven, Chopin-valser og sånt. Men mest spilte han salmer. Og det er en god del av min oppvekst. Husker det fra jeg var 3-4 år. Hver tirsdagskveld, og husker det til langt inn på 60-tallet, til lenge vi fikk fjernsyn. For i fjernsynet på tirsdagene var det noe forferdelig, noe som heter fjernsynsteatret. Og det måtte man for alt i verden ikke få lyst til å se. Så hver tirsdag spilte far min fra en avlange svarte bok, som heter Sions harpe. Og i den var det hundrevis av salmer. Så var det meningen at søster mi og mor mi og meg skulle hjelpe far min å synge disse salmene. Time etter time, hver tirsdag. Hvis noen av dere har truffet mor mi eller søster mi, og hørt de synge, ja, for å si det på en annen måte, da burde ikke komme lyd ut av de hvis det ikke var tåka. De var ikke i nærheten av en rene tone. Det var en jung gjennom stua. Så far min og meg gledet oss sykt til mor og Jorunn skulle på kjøkken og lage kveldsmat. For da fikk vi synge 20 minutter alene. Jeg har av en eller annen grunn alltid vært flinke til å lære ting utenatt. Så da jeg var 5 år, så kunne jeg 20-25 salmer på rams alle verser. Og jeg sprang rundt i nabolaget vårt, liten pjokk, 5 år. Sprang rundt i Oscarsgade, Nils Juelsgade og Vesselsgade og sang salmer i vilden sky. Det er ikke friskt. Nei. Jeg var jo spinngalen allerede da. Og for noen år siden så traff jeg igjen fru Røynås. Det var de nærmeste naboene våre huset rett ved siden av ekteparet Røynås. Så traff jeg henne igjen, da var jeg blitt mange 80 år, enka og minste pensjonist. De ble jo mindre og mindre pensjonisterne. Hun var ca. 1,35 og standard minste pensjonist med mustasje. Så kunne fru Røynås fortelle meg at hun jeg var 5 år, så hadde jeg kommet bort på trappen der hun og mannen satt og drakk kaffe.
Og så har de først brukt en halv time på å prøve å frelse dem for Gud og Jesus og få dem inn på den rette sti. Så hadde jeg fortsatt med å synge salmer, sa fru Røynås. Og de visste ikke helt om de skulle le eller grine, men det var litt charmerende også. Og hadde da avsluttet seansen etter cirka 3 kvarter med å synge høyt og tydeligt alle 4 verser av en salme som hette «Spill ikke sæden ved morgengry». Og jeg vet enda ikke hva det betyr. Det er gjerne like godt, tror jeg. Det var da litt av min oppvekst. Så fant jeg ut at jeg hadde ikke så mye å snakke med far om. Så var det andre ting jeg ikke likte. Jeg har aldri forstått vitsen med fotball. Gysla kjekt at det er fullt hus her, samtidig som Viken spiller kamp. Ser jeg som et sunnhetstegn i denne byen. Kjempeflott. Jeg prøvde å spille fotball, men timesvis springer rundt etter en ball. Og når jeg fikk tag i han, skulle jeg spenne han videre. Så var jeg livredde jenter. Fikk eksem, bare jenta kikte på meg. Så eksem fikk jeg aldri. Gud, så lengta etter det. Skulle hatt litt eksem nå. Men ok. Men da begynner du ofte, når du er sånn, så begynner du med nerdete ting, hvilket jeg også gjorde. Jeg begynte med det sette trylling. Ville bli tryllekunstner. De fleste tryllekunstnere er mentalt ustabile. Pling i bollen. Og antallet tryllekunstnere i Norge har vært stabilt siden vi begynte å måle det i 1928. Det er 0,1 promille av befolkningen. Det er snaut 600 som holder på med trylling nå. Det er sykt ensomt, og det kan ikke anbefales. Jeg satt på rommet mitt i 5 år og øvde på å trekke et kort. Å, syke banan. Hvor mange selskaper har ikke blitt ødelagt av onkel Paulus, som kommer frem med en feite kortstokk og sier «trekk et kort». Så etter 3 kvarter så sier han «det var kløver 7, ikke sant?» «Nei, det var ruta 2, men det var veldig nær». Sykt kjedeligt. Men fordelen med trylling er at det er få som holder på med det, derfor ble det fort gode. Så da jeg var 19 år, så ble jeg Norges mester i trylling, og det var litt show, det var kryer av da. Så begynte jeg å jobbe litt videre med trylling. Hva er det for noe? Leste en artikkel i Dagbladet, som heter «Var Jesus en fluesopp?» Kjempeinteressante artikkel. Hvor da forfatteren mente at Jesus kan ha vært en fluesopp. De vet at det vokste sykt med fluesopp rundt Genesaretsjøen, og vi vet at de, som vikingene, spiste fluesopp i passelige mengder for å bli hei og halvfodle. Så var det teorien hans at det satt en gjeng rundt Genesaretsjøen og koset seg med fluesopp, og så sier de, se, han går på vattnet. Se, jo, han går og piker det. Nå vasker han beinet til noen med en fisk. Se, han sitter så tøft. Yes. Og det var en morsom artikkel. Så skrev jeg en artikkel som jeg sendte inn til Dagblad og ble refusert. Jeg fikk han i retur. Og det trodde jeg var greit. Jeg fant han for 10-15 år siden og leste han på ny. Og fant jo det var greit han ble refusert. Men jeg synes det var en god idé. Min idé var Jesus en tryllekunstner? Og det gikk på at det historisk gikk gjennom hva tryllekunster de kunne utføre for 2000 år siden. De helbreder jo folk selvfølgelig. Det har medisinmenn og tryllekunstnere gjort alltid. Gjør folk friske. Og de vekker opp dyr fra de døde. Det kan være høner. Til og med okser. Hogte hovet av en okse i Egypt for 4000 år siden. Levende okser hogte de hovet av en. Satt de hovet på plass igjen, så gikk oksen videre. Det er en standard tryllekunst. Vi vet hvordan det foregikk også. Helt greit. Og så gjør pinner om det er levende slanger. Og motsatt. Tar en slange og gjør den om til en pinne. Sesam, sesam, har dere hørt om det lenge før Jesus i tid. Hvor det står en mann og vifter med armen og sier sesam, sesam. Og 20 meter vekk så er det 2 svære steindører som åpner seg opp. Den standard tryllekunsten har til og med arbeidstegningene til den. Det er helt enkelt.
Det er et trensesystem under bakken, noe vann som renner, og noen bøtter. Og når de bøttene blir fulle, så vipper bommene ned, og så er det et tau som åpner dørene. Og så vet tryllekunstneren at fra jeg lufter armene, da setter de vatten i sving, da kan jeg snakke i så og så lenge, cirka 30 sekunder regner de med, så går dørene opp. Ikke noe heksakunst. Så har jeg selv merkt sykt med ganger, når du er tryllekunstner, hvordan historiene forandrer seg etter en dag. For mange år siden hadde jeg jobb på juletrefest for Bråten Safe. Dagen etterpå så treffet jeg en mor ut forbi Kongsgård skole med sønnen sin som har vært på juletrefesten. Og så forteller han meg, og det var helt fantastisk, sier han. Den lille boksen du hadde, så viser han som fyrstikkeske, og så trakk du opp hundrevis av så store silkesøkler. Så vet jeg selv at boksen er 20 ganger 20 centimeter. Og jeg kan trekke opp 8 silketørkler som er 70 ganger 70. I løpet av ett døgn var boksen blitt 100 ganger mindre, og det jeg trodde frem var blitt 100 ganger mer. Så opplevde jeg når jeg begynte som tryllekunstner, at svært ofte så fikk jeg beskjed om, veldig ofte i kristne foreninger, var det mye jobber. Og fikk ofte beskjed om, siste gang jeg fikk beskjed om det, var på Flekkerøy ut forbi Kristiansand, at du kan gjerne trylle, men ikke bruke kortstokk. Det er synd, vet du. Det er miljøer enda, så ikke bruke kortstokk, hvis dere ikke tror det. To ganger har jeg blitt kastet ut som tryllekunstner. Regelrett kastet ut. En gang i Ryfylke, en gang på Høgjæren. I Ryfylke, når jeg kom inn der midt på vinteren, så sto det overraskelse på plakaten. Og så sier jeg, er det jeg som er overraskelsen? Ja, sier han skolestyreren. Vi kunne ikke skrive tryllekunstner, for da hadde KrF gått imot arrangementet i skolestyret. Ja vel. Så kom jeg inn med to sånne små bosker og begynner å trylle. Så kommer det vaggerne mot meg, 4 svartkledde middelaldrende damer med snittvekt på 160 kilo. Og dette er sant. Så tar de meg og utstyret mitt og bærer ut og hiver i snøen. Det var snø ut forbi. Så prøver jeg å vise dem med en mynt at det er bare lureri, det er ikke farlig, det er ikke noe nivst. Så står de og korser seg, og så brøler en av damer, du skal brenne i ildsjøen. Så går de inn. Da er det 3,5 time til ferie og går tilbake til Stavanger. Kristne miljøer. Da faren min var 55 år, må det være, 1970, da var han 55. Da hadde jeg begynt å trylle, og faren min syntes det var litt løye noe av det. Så fant jeg ut at han hadde selskap hjemme med tanter og onkler, 10 stykker cirka. Så fant jeg ut at jeg skulle gjøre vann til vin, som har vært en kjente tryllekunst i tusenvis av år. Så fikk jeg søsteren min til å kjøpe 2 flasker med Senorita hvitvin, 17,50 kroner flasker, som jeg hadde klar. Og jeg skal fortelle hvordan denne tryllekunsten foregår. Hadde noe glass fra foreldrene mine, mindre enn dette. De var svarte stett, og så var de svarte 1 centimeter opp der. Så var de greie ellers. Så hadde jeg 10 sånne glass på et brett. Så jeg gikk ut på kjøkken, åpen dør inn til stua, satt vannkranen på full guffe og skrudde inn igjen, så kom jeg inn i stua med en mugga, med det de da trodde var vatten. Men det var Senorita hvitvin. Og et brett med 10 glass. Oppi hvert glass hadde jeg hatt 2-3 dråber, men det heter konditorfarge. Så gjør at det du heller oppi skifter farge automatisk. Så jeg heldte oppi hvitvin, og så ble det rødvin. Så ble det hvitvin. Så ble det Madeira. Så ble det sherry, så ble det portvin. Så jeg gikk rundt og serverte det, tenter onkler. Og de kjente jo det var vin, og når jeg sa det var sherry, så sa jeg, ja, men det var jo en høy med amatøralkoholikere. Så de var jo garantert sikre på at når jeg sa det var sherry, så var det sherry. Og dessuten, jeg var 17-18 år, dessuten kunne ikke de se ned dette tull. De stolte på meg, de skulle være snille med meg, alt var riktig. Far min holdt på å gå bananas.
Det er det nærmeste det har vært. Jeg har vært til rabla for far min. Han ble hysterisk. Jeg skulle vite hvordan jeg gjorde det. Hvordan gjorde du det, Per? Hvordan gjorde du det, Per? Og så hjalp ikke så begynner jeg, så jeg gjorde det akkurat sånn som Jesus gjorde det. Det hjalp ikke på skallen hans. Så begynte jeg å bli interessert i det som heter spiritisme. Litt fordi at de fleste som holder på med spiritisme er tryllekunstnere. Muligens omtrent alle. I alle fall de som har spiritiske sanser og den slags. Og er det noe du har greia på når du er tryllekunstner, så er det spiritisme. Fordi at det er mye av de samme effektene som utføres. I 20 år så hadde jeg en tryllekunst, der det kom skrift på et trekket kort, så var det i tavla, så kom det skrift på den tavla, hvor det stod kløver 3, og det var det kortene hadde trukket. Det er sånn åndeskrift, som det heter, på en tavla. Det er standard tryllekunst. Når jeg kjøpte den, kostet den 9,50 kroner. Nå kostet den 200, så jeg nettopp. Men det er greit nok. Men så begynte jeg på lærerskolen, Stavanger Pedagogisk i Gravlund. Og der måtte vi da skrive en hovedoppgave om et eller annet. Og da fant jeg ut at da skriver jeg det om det som heter mental magi eller spiritisme. Og da begynte jeg å reise rundt Norge og England, Stavanger og England i hvert fall, og oppsøkte damer som har spiritistiske seanser. Kan du betale noen hundrelapper, så kan du gjerne få kontakt med avdøde morfar eller farfar eller et eller annet. Og det var altså så ekkelt. Jeg ble dårlig. Der sitter der damer, tjener sykt med penger. Indremisjonen kommer de gjerne fra. Det var ei oppe på Storhaug. Indremisjonsdama i 60-70-årsalderen. Offer et kreg. Og selvfølgelig er det ingen som får kontakt med noen. Det hender det en som får kontakt, og da han planta av med de selv. En eller ei. Som da får kontakt med bestefar. For da vet jeg at alle kommer gangen etterpå, for da er det gjerne min tur. Og så er det sånn vage, dumme ting. Og det de utfører, det er tryllekunstner som står i Mikke Mus tryllebok. Og så sier de at dette er overnaturlig og oversanselikt. Det er noe piss. Alt i sammen. Hvis så mange tusen mennesker i Norge har sitt spøkelser, hvorfor finnes det ikke ett foto av et spøkelse? I Amerika er det 3 millioner mennesker, så de har vært inne i en UFO. Hvorfor i svarte granskauen har de ikke tatt bilder? De har mobiltelefoner nå. Hvorfor finnes det ikke et bilde av en UFO, en marsboer, eller hva fanken det er for noe? Og hvis det er UFO-er som kommer til Norge, så reiser de ikke inn i bussen og har sex med Gry Annike Jarlum. Så mentalt ødelagt kan de vel ikke være. Da ville vi heller oppsøke slott eller storting eller noe. Og at folk kan tro på sånn piss. Märtha Lalois og de andre. Så tusenvis av englefjører har duttet ned over Märtha Lalois. Hvorfor kunne ikke idioten da tatt vare på ei fjør i hvert fall? Så vi kunne få DNA-testet. Å nei, nei. Likevel ville vi skal tro på dette svineriet. Helt sykt, synes jeg. Og det er trist. Nå reiser jeg rundt med en kabaret som heter Misjonæren og Hedningen. Går jeg i Hedningen, og så er det en som Thoralf Nordbø, han innante seg Misjonæren. Og det er både kjekt og ikke kjekt. Jeg trodde han var blitt mer frilunt, jeg har kjent han i 40 år, men det har han ikke. Han driver enda på å helbrede og homofile, og mener at det går an. Gå vekk. Men så merker jeg at 95% av de som kommer, det er fra 90, de er kristne, og de har aldri sett meg før. For revy er synd. De kan ikke gå på revy, men nå har de lov å gå, for nå er Thorolf med. Og så blir de ikke så avskremte likevel. De tenker, jøss, han har visse menneskelige trekk, selv om han er hedning. Så på en måte så får jeg en ny kundegruppe via denne sprengte kabaréen her. Så hadde vi forestilling på Riska menighet. Og det kom massevis av folk.
Og da fikk jeg til, Thorolf var imot det, men presten var for det. Da fikk jeg til at vi skulle ta, det skulle være halv pris for hedninger. Det synes jeg var sjov, for jeg sier hedningene har bare blitt hetsa i 2000 år. Nå er det på tiden å gjøre noe positivt for dem. La dem få slippe inn for halv pris. Ja, så kom det 100 stykker hedninger, betalte seg inn. Og presten etterpå var lynende forbannet, for han kjente igjen halvdelen av dem. De gikk i kjerke hver søndag. Men nå løy de for å spare 150 kroner. Jeg synes det er litt sjov. Jeg er vokst opp i kristenmiljøer, som dere forstår. Jeg skal lese opp en liten andakt jeg skrev for noen år siden. Jeg skrev denne mens vi hadde kristelig statsminister Kjell Magne Bondevik. Kjære menighet, dette er en gledens dag for meg. Jeg har nemlig den vidunderlige og himmelske nyhet og et gledens budskap å komme med. Som dere vet, så har jeg i mange år vandret i skyggenes dal. Jeg har beveget meg på den brede veien, den som ikke fører til noe godt, men rett i fordervelsen og fortapelsen. Jeg har syndet og levd et skittent og uærlig liv. Men nå, kjære menighet, har jeg blitt et nytt og bedre menneske. Jeg har kommet inn på den smale og riktige stien. Jeg har sett lyset, og det er fantastisk. Jeg har blitt omvendt. Jeg har blitt frelst. Jeg har blitt homofile. Jeg har ikke bare blitt homofile. Jeg har blitt personlig homofile. På møte i går kveld var vi som en eneste store familie, hvor kjærligheten lyste ut av våre sinn, og vi hadde all sang. Fra nå av skal ledesnor og mi være. Gå ut og gjør alle folkeslag til homofile. Hovedoppgaven vår blir selvfølgelig å helbrede de kristne. Sammen skal vi klare dette. Vi må ikke la dette ekle og uregne få innpass i livet våre. Det er unaturligt, og det er en sykdom. Samtidig må vi ikke glemme å være tolerante og fordomsfrie. Vi har tross alt nettopp gått inn i et nytt årtusen. Mange av de kristne er mennesker de også, men en del av de samme behov hos oss. De må bare helbredes ved hjelp av video- og samlivsundervisning. Personlig har jeg helbredet 5 stykker, og en av dem har begynt å gå igjen. En av de andre døde dessverre under utdrivelsen, men han har begynt å gå igjen. I disse våre siste dager så har flere og flere åpen kristne fått verv inn forbi forsamlinger, i næringslivet og sågar i politiske partier. Det går til og med rykter om, kjære menighet. Det går til og med rykter om at statsministeren vår er praktiserende kristen, og at han lever utlegningen sin. Men jeg er sikker på, og mange med meg, om at inderst inne i Kjell Magne Bondevik, der er det en liten homo som vil ut. Ja, men... Mohammed-karikaturene ble vanskelige for meg, rent mentalt. Jeg tror ikke jeg er noen pyse, tror ikke jeg er feige, tror til å snakke om det meste. Men for å si det sånn, jeg har aldri helt forstått vitsen med å provosere, bare for å provosere. Som du gjerne legger merke til, så banner jeg ikke. Det gjør jeg uhyre sjelden. Og det er fordi at jeg vet at i alle forsamlinger så er det noen som vil reagere på det. Og da synes jeg det er unødvendig å banne. Og jeg er heller ikke sikker på om Mohammed-tegningene var den rette måten å gjøre det på. Vi kan gjerne flytte grensene på en annen måte, gjerne litt mer sakte, men uten å provosere så sykt. Rett etter disse tegningene var på trykk i dagen. Ja, Dagbladet har også trykt noen. Så er det Riksavis som kontakter meg og spør om jeg som humorist kan lage noen blasfemiske tegninger av Jesus eller Mohammed.
så de skal trykke ei aviser. Og denne oppfordringen går til mange. Og jeg kan ikke tegne, men jeg tenkte, ok, jeg kan gjerne få en gløye ut av det, så jeg kan gjerne prøve. Så ringer de dagen etterpå, så forteller de meg at jeg er den eneste som har sagt ja til å gjøre dette. Og da husker jeg ble bleike. Jeg har ikke lyst til å stå frem som den eneste humoristen i Norge som mobber Mohammed. Og i tillegg gjerne Jesus. Men så sa de heldigvis, som har avlyst det siden det bare ble deg. Og da kunne jeg puste letta ut. Men for meg ble det vanskelig. Det er en balansegang. Vi har flyttet noen grenser når det gjelder de kristne. Men ikke så mange, og vi har lang vei å gå ennå. Fritt Ords honnørpris fikk Vebjørn Selbakk, redaktøren i Dagen nylig. Han er en av de som eksempelvis ville bruke blasfemiparagrafen mer aktivt. Og jeg lurer på om herr Selbakk ville trykt blasfemiske tegninger av Jesus. Jeg har ikke sett mange sånne tegninger i Dagen eller i andre religiøse tidsskrift. Det er nok av mulige motiver og problemstillinger hvis vi vil lage tegninger av Jesus. Jesus som i årevis reiste han rundt med 12 voksne og kjønnsmodne mannfolk. Hva holdt de på med om kveldene? Hva legning hadde de? Jesus som etter malerier å dømme hadde en spesiell forkjærlighet for lam og sauer. Kunne blitt noen gode tegninger. Jesus som sier, la de små barn komme til meg. Ja, det er ganske mange miljøer der du ikke bør si det. Dette handler også om ytringsfriheten, som i Norge ser ut til å være mindre verd enn ytringsfriheten. Hva skal vi si, og hvorfor skal vi si det? Har det vært greit å være religiøs i Norge? I 1825 så reiste fra Stavanger her, så reiste Kleng Persson og 51 andre kvekere fra Stavanger til Amerika, fordi de ikke fikk lov til å være kvekere her i Norge. Det var ulovligt. Måtte de stikke av. Det bør vi gjerne også ha litt i bakhovet, før vi dømmer andre med andre annen type religiøsitet. Jeg har tenkt litt gjennom hva de kristne var imot i min oppvekst. De var imot tegneserier. Det var synd. De var imot popmusikk. De var imot elektriske instrumenter. Det måtte være akustisk ustemte gitarer. Husker jeg spilte på piano en gang, så var det sykt surt. Og da sier han i menigheten, ja, det har den rette religiøse klangen. Det skulle være surt. De var imot film, som jeg har sagt. De var imot TV, fjernsynstater og masse annet. Selvfølgelig var de, og det er de enda, mot homofile og lesbiske stort sett, og anderledes tenkende. De var motstandere, og er det delvis enda, av revy. En del av dere husker Tramteateret, som hadde sprettende revyer med politisk og religiøse budskap. Kristne sto ut forbi dørene når Tramteateret skulle spille, og delte ut lapper med at vi ikke måtte gå inn og høre på dette og se på det. Hvis dere har lyst på en litt artig opplevelse, så sjekk opp det sette revyskatt som de kristne fikk innført. Faktisk under 2. verdenskrig, men KrF sto på dette til langt inn på 1960-tallet. Revy var så festligt og lett å trekke mye folk på, at de som spilte revyer måtte betale 30% av billettinntektene inn til staten. Eneste land i verden som hadde revyskatt. 30% av billettinntektene. Fra 1960, så ble det 60-64, da ble det opphørt til 64. De siste 4 årene var det satt ned til 12,5%. Dette var KrF sin fanesak. Og argumentet de gikk på at teaterstykker måtte ha handling for å slippe revyskatt.
hvilket gjorde at Leif Juster og andre la ned en slags bitteliten tynne røde tråd i revyene sine, så de kunne kalle det en handling. Og da slapp de av og til revyskatten. Dette er kristne. Så har de jo selvfølgelig vært motstandere av latter og lek. De av oss som kjenner til Arne Garborg, har gjerne lest eller hørt, når de satt og spiste søndagsmiddag en gang, så så faren at Arne smilte ved bordet. Da måtte han reise seg, gå bort til krogen og stå med ryggen til resten av familien og spise maten stående. Og det måtte han gjøre de neste 8 søndagene også. Fordi han smilte. Aha. De har vært mot store deler av litteraturen. Prevensjon selvfølgelig imot, seksualundervisning, onanering. Jeg hadde i 1985 en 3-minutters monolog på en revy på De røde sjøhus, der jeg snakket om onanering, og jøsses og sinte ble de kristne. Skulle ikke snakke om det. Alkohol har de vært imot, korsbøl og kabal, har jeg sagt. Momi ble utskjelt av far min for å strikte på en søndag. Han ikke strikket på en søndag, det kvile dagen. Så har jeg også begynt å tenke litt, jeg begynte på det i går faktisk. Dette med vitser. Hva vitser du kan fortelle? Hva vitser du ikke kan fortelle? Og jeg er så gammel at jeg husker jødevitsene. Masse vitser om jøder. Jævlige vitser ofte. Og selvfølgelig negervitsene. Syk med vitser om negrer. Så var det blondiner og svensker og den slags. Og Jesusvitser. De fleste vitsene kunne fortelle til mesten alle, men ikke Jesusvitsene. Der måtte du, fra du var bitteliten av, være veldig forsiktig med hvem du fortalte dette til. For ellers kunne du ligge tynt an. Noen av disse har dere hørt. Hva skal du gjøre i påsken, Jesus? Oh, I just hang around. Jesus gikk opp på Oljebjerget og sa, dillerin er så glatt over. Jesus brøt brød og sa, ligger du ristet opp, Johannes? Jesus brøt brød og sa, ta skalken du, Johannes, for jeg har så dårlige tenner. I kristendomstimen så spør frøken, Frank spør hun, Frank, hva er det som er brunt, sitter høyt opp i et tre og spiser nøtter? Så sier Frank, jeg vil jo tro det er et ekorn, men siden det er du som spør, så det er sikkert Jesus. Jesus er som dagens ungdom, bor hjemme til de er 30, og hvis de gjør noe, så er det et mirakel. Så det er Jesus som hang på korset, og så begynte det å gå mot slutten med han. Og så roper han, Peter, Peter, roper, kom Peter. Og så skal Peter gå bort til Jesus, men så er det en vakt der, så sier du, får ikke lov å gå jo, bort og snakke med mesteren. Nei, sier vakten, så prøver han å trenge seg forbi, så hogger vakten av en armen på Peter og hiver han tilbake. Så går det en stund, så roper Jesus igjen, Peter, Peter. Så prøver Peter å gå bort igjen, blir nekta. Vakten hogger den andre armen på Peter, og vekk med han. Og tredje gangen han prøver å gå bort, så hogger vakten av ene foten på Peter. Men så mørkner det, og vaktene blir ikke, kan ikke følge med så godt. Og Jesus roper ennå, Peter, Peter. Og så klarer han, uten at vakten ser det, å krype bort, en fot igjen, krype bort til korset og sier, hva er det, mester, hva er det, mester? Peter, så sier han, vet du det, at jeg kan se huset ditt herifra? Hvorfor Jesus ikke var født i Sverige? De kunne ikke finne 3 vise menn og en jomfru. De 3 vise menn kom inn i stallen for å hilse på, og han er en av disse så høy at han dunker hovedet i dørkarmen på veien, og så brøler han, Jesus Kristus, brøler. Så kikker Josef på Maria, så sier Josef, noter ned det, Maria, det var bedre enn Hartvig. Tenk på Josef, stakkars mann. Han er med på fødselen, siden det er ingen som har hørt om han. Finnes jo ikke mer. Altså i dagavis så leide han på et esel. Og kona han sitter oppå. Hun har de funnet 14 eller 15 år, gjerne 13. De er ikke helt sikre på dette. Men hun er i hvert fall under 16 år. Og hun er gravide.
Men det ikke Josef, eseleieren, som faren. Ok? Og det ikke noen annen mann heller, sier hun. Ok? Og så er hun enda jomfru, sier hun. Faren til barnet er den hellige ånd, så hvis nok ligner litt på en pulsa. Dette tror Josef på. Hvor naive går det an å bli? Hvis Gud vil at jeg skal ta kontakt med han, hvorfor finnes han ikke da på gule sider? Hvorfor har han ikke mobiltelefon? Skal prøve å finne den nærmeste kom med Gud eller Gudim? Og de hadde ikke mange svar. Hvis jeg kommer til himmelen og Gud spør meg om jeg tror på han nå, så skal jeg svare nei. Hvis Gud vil ha meg til å tro på han, så hadde han jo eksistert. Hver morgen så takker jeg Gud for at jeg er ateist. Jeg sliter med å forstå at de kristne kan tro på disse eventyrene. Jeg klarer det nesten ikke. En bok som ble skramlet sammen 600 år etterpå på kirkemøtet i Nikea. Så var det da noen halvgamle mannfolk med mye skjegg som heiv 3/4 og sa dette her er Bibelen. Dette her er det andre driter meg. Ja. At de, jeg husker bedehuset og sang sanger om kristne som vil vasse rundt i fisk. Det må jo være uhygienisk også. Jeg husker vi sang og vandret i hans jos. Og at de kan tro på en som vaskte beina til 5000 med en fisk. Jeg tror det var en bøkling der. Hvis jeg skulle velge å tro på noe som er større enn meg, som de sier, disse religiøse, så tror jeg at jeg ville valgt påskeharen. Det er en uskyldig hare som hopper rundt i hagen min. Han maler egg i festlige farger. Han fyller egger med snob. Han gjemmer de såpass amatørmessig at jeg kjapt finner de. Og så stiller han ikke krav at jeg må tro på han, for ikke å havne i fordervelsen. Påskeharen er sympatiske, rause gavmilde. Han er bare snille. Han dømmer ingen, og han stiller ingen krav. Påskeharen, synes jeg, er den mest troverdige av de aktuelle gudene. Påskeharen er den mest nærliggende å tro på. Takk for meg, og ha en fortsatt fin kveld. Ha, ha, ha.